Mat med Nesje presenteres av NB Boliger, hjem til dine drømmer, Eurospar Moa, butikken med lokale råvarer, Sagafjord Hotel, ditt natureventyr. Hei og velkommen. Nå skal vi på tur igjen, så hvor skal vi, Nils? Ja, nå skal vi på tur. Vi er på vei mot Ørsta-Volda. Vi skal ha noen stopp der, så skal vi ende ut i Jørundfjorden på vingården til Nina Vidal. Det er da altså verdens nordligste vingård. Så kjekt. Jeg gleder meg veldig. Nå er det bare å gå av ferie og se meg inne. Ja. Så begynner vi. Følg med. Du Nils, jeg bare lurer litt på, jeg er ikke sånn veldig godt kjent her i disse traktene, så jeg bare, kan du fortelle meg litt hvor vi skal og hva vi skal gjøre, sånn at jeg vet det? Vi skal innover mot Ørsta-Volda. Når vi har gjort det, så tenker jeg at vi skal gli inn på Bakketunet. Ja. Det er jo en gammel gard i Jørundfjorden. Og der skal vi smake litt tradisjonsmat, vi skal se på kunst. Ja. Det er jo et fantastisk sted. Dette blir en kjekk dag. Hva er kommet her nå? Nå har du kommet til Volda, ja. Til Volda elektriske myllene og til Bass Point Volda. Ja. Det skjer spennende ting her. Ja da, her er vi samlet en god del produkt som, fra bønder rundt om og leverandører. Og dette her er en form for direktehandel mellom leverandør og kunde. Så rett til bonden og rett til meg altså. Ja. Ja, men da... Til gode for begge deler. Ja. Skulle ikke vi hatt oss en liten handlerunde her da, Torstein? Ja, jeg synes vi må handle litt. Nå når jeg har vært nå på Sunnmøre litt, så skal jeg kjenne på alle potetene for å se om hva som er 2,1 og hva som er 1,9. Når du er her på Møre, så er det jo sånn det. Så du tar den. Vi har jo slitet med. Jeg skal finne oss en handlekorg. Jeg gjør det, så tar vi oss en liten runde og tykker her. Du må nå ha med oss tomater i hvert fall, Torstein. Hvor er de fra? Det er fra Helgøy Gartneri. Nei, de ser jo kjempegod ut. Ja. Men litt av gurka også. Ja. Ta ned et par gurka. Ja, og etter hver. Ja. Honning er der. Har vi lyst på honning? Yes, det må vi ha. Vi skulle også ha litt fra gode greier. Vi skal jo kose oss med litt ost. Og, ja, nei, vi tar litt sånn eple og rabarbra vil vi ha. Det er rabarbra her borte. Der, ja. Ja. Her er jo faktisk også noe som er spesielt. Det er ikke mange som lager bjørkesevje og tapper på flasken. Nei, men vi tar litt med deg. Vi synes det er kjekt. Litt hjortepe, litt fårepølser. Her er fårepølser også. Og litt mjøl skal jeg bake. Jeg elsker bake. Nils, da tror jeg at vi har det vi trenger, og vi får kjøre videre. Det er litt å jobbe med. Veldig kjekt. Jeg gleder meg. Vi skal blåse oss inn her mot Jørundfjorden. Vi er klar. Å oppleve, ikke minst. Ja. Du må ikke stå her, men du skjuler bildet. Nå er vi kommet til verdens ende, altså innst i Jørundfjorden til Bjørke. Og nå er dere i Bakketunet, som er Sunnmøres eldste og mest komplette gardstun. Hva kan folk oppleve når de kommer her?
Ja, vi har jo drevet det i 10 år nå, og vi driver med kunst- og kulturformidling med hovedvekt på sommersesong. Og ellers så tar vi imot gruppe til omvisning, og vi har litt matservering. Og alle får da oppleve gammel byggeskikk. Vi har jo 6 hus her som utgjør et autentisk gardstun. Og vi har utstillinger i de fleste av husene. Her er jo bildet av ei ku, så jeg har et rykte om at Hjørringfjorden blir jo kalt Kufjorden. Så hva er historien her? Ja, det er helt ikke noe med mennesker som bor her. Det handler om tradisjoner med å frakte kyr i båter over til mer grøderike områder i fjorden. Mm. Og det er jo litt spesielt og veldig sunnmørsk å ta med seg kua i båten og frakte den over til en mer grøderik side. Og derfor har Hjørringfjorden fått tilnavnet Kufjorden. Ja, det handler så helt sikkert om at de skulle måtte spare hjemmebøden til å slå ja. Om sommeren. Ja, det var akkurat det det handlet om. Ja, ja. Utnytte hver en liten flekk i denne her vakre fjorden. Dere har jo tenkt å vise oss litt tradisjonsmat her på Hjørringfjorden også, så hvem er det som skal komme og gjøre dette? Ja, nå har vi kjentmann Per Atle Rød på besøk, som skal vise oss hvordan dette her med gammel salta lyr fungerer. Her er vi en spennende ting, Per Atle. Det er raka silda fra Hjørringfjorden. Derfor står det lange tradisjoner her. Ja, den har tradisjoner, ikke så lange i Hjørringfjorden, men i Norge har den lange tradisjoner. Snakker vi om Petter Dass i tid? Eller? Ja, det første skriftlige kilder er helt tilbake på 1400. Ja. Du har også med deg silderogn. Ja, en del av silda har jo rogn, avhengig av årstiden, og det er en nydelig smak på den. Til liks med fisken generelt, som da er raka sild, kort og godt. Ja. Jeg forstår sånn at denne raka silden, den har fått litt beskyldninger som den egentlig ikke er berettiget. Ja, det var mye brukt som sagt før, og det var en viktig del av kostholdet i bondestaden. Bondegodset, den tredje kvaliteten, og den solgte de i hele tønna rundt i landet. Og det var god mat. Petter Dass skrev et langt, fint dikt om silda i kring 1700. Men det var uberettiget, det er sykdommen da? Som... Romsdalskysten hadde en overhyppighet av spedalskhet, og 4 leger i Kristiania beskyldte husmødrene her oppe for å ikke kunne lage mat. Og de gikk til kraftig angrep og polemikk. Asbjørnsen også deltog i den, og de fikk greide å fjerne silda fra norsk kosthold faktisk med det. Så det vil si at du har holdt denne tradisjonen litt sånn hemmelig, du da? Ja, den er ikke knyttet til spelasket i dag, da, så det er ikke så farlig. Men... ja. Det er litt merkelig også det at Ammaiver Hansen fant jo leprabasilen bare noen få år etter, men kosten gjenoppstod ikke igjen. Den er borte. Noen få spredte miljøer lager den, men den er borte. For det er sjelden bare å få igjen. Ja. Den kunne konkurrere med svensk surstrømning, er faktisk bedre eller den, men det er ingen som har tatt opp kommersielt. Du er også en fisk her med deg. Hva er det foran oss her? Det der er en lokal variant av gammelsalta sei. En Jakob på Finnes, han leverte det her til meg for mange, mange år siden, og han sa at lyren var bedre eller sei. Og etter der så har jeg fått fisket sei, nei, lyr her inne, og fått lagt ned her inne og bruke det. Og servert det i mange lag, og det er veldig skryt av den der. Den er veldig god. Den kan vi ikke smake på nå, men vi må da få smake på raka silda. Her kan vi smake, ja. Ja, vær så god. Her er det bare å ta for seg en bitte hver. Vi sender det, Torsten. Ja. Du garanterer at du overlever. Garanterer at du overlever. Mm. Ja, så veldig godt. Masse flotte opplevelser å få i Hjørringfjorden og bakketur. Vi gleder oss til videre. Mm. Det var veldig god, med beste smak. Ja. Ja, godt å høre. Ja. Takk.
Du nevnes det var en veldig kjekk plass til å komme tilbake til. Jeg synes det var veldig kjekt å se alle de gamle husene, tradisjonene og kunstgalleriet. Utrolig flotte folk, og veldig spennende å se hva de gjør og hvordan de bruker de gamle husene. Og ikke minst de gode smakene av rakasild. Det har ikke jeg smakt før, og det var kjempespennende. Ja. Men nå lurer jeg veldig på hvor vi skal videre, for jeg er klar for nye opplevelser. Ja, nå skal vi få oss en opplevelse. Vi skal til Maria. Hun skal guide oss til gjennom Jørundfjorden. Vi skal ende ut på Viddalen, og der skal vi besøke Nina Viddal og se litt på vin og vinproduksjon. Det er jo verdens nordligste vingård. Det gleder meg til. Jeg kjenner jo Maria fra før, som jeg aldri vært. Jeg har aldri sett på Romeo og sånt, så det synes jeg det blir veldig kjekt. Det blir kjempe kjekt. Maria! Ja? Jeg gleder meg til å se noe. Det er så lenge siden. Hei! Hallo. Velkommen til oss! Takk, Anna. God fint med deg. Ja. Ja, så kjekk. Så flott å være der. Jo, takk. Du har høne, ser jeg. Det passer jo oss utmerket. Vi skulle jo egentlig hatt oss noen egg til vi skal speile oss egg i bobilen i morgen når vi våkner. Ja. Har du noen høneslepp til oss? Selvfølgelig. Bare kom her. Ja. Vær så god. Dette, ja. Her var jo det. Masse flotte farger med. Ja. Sånn hils. Det er ikke la kakke med noe. Vent, der er et egg på vei ut. Der er et egg på vei ut. Hun har ikke lagt egg på 6 år, hun der, så det går bra. Det er utgått. Hun er utgått. Hun sikkert nedseg av limo. Hun har fått en høne med nedseg av limo. Ja, ja. Så kjekk ting. Men uansett, takk Maria. Vær så god. Du skal jo være med oss videre, for du skal jo guide oss litt i Jørundfjorden. Mm. Og det gleder vi oss til. Ja, det blir kjekt å vise fram. Ja. Du får holde noen egg du med. Skal jeg holde noen egg? Du kan ikke gå og slepe på en høne gjennom Jørundfjorden. Med høyde strekk, ser jeg. Det var kjekt å få deg som guide, Maria. Takk for det. Hyggelig å stille opp. Du driver nå det som er hos Maria, et inn på tunetilbud. Mannen din er guide i Jørundfjorden her. Det er en del overnatting i området her. Ja, det finnes det også. Er det andre ting man bør oppleve når man er i Jørundfjorden, Bjørke, Viddalen? Ja, spesielt sommerhalvåret så er det jo et yrende liv her. Vi har jo Indiefjordfestivalen, som er andre helga i juli hvert år. En liten, stor internasjonal musikkfestival som samler musikere og gjester fra hele verden. Her er veldig mange som driver med ulike håndverksprodukt, museum, kunst, kultur. Så hver eneste helg sommerhalvåret så er her ting å kunne oppleve. Gå på kafé og få med seg den kulturelle biten. Og så har vi noe som heter Jensa Løda, en restaurert løde ut på Leira, som et ungt par har startet opp, og det er konsertlokale. Så der er det masse konserter gjennom hele året, med både nasjonale og internasjonale musikere. Ja. Vi skal jo ende ut på Viddalen nå. Hva vi finner der? Ja, der er det blitt rent så eksotisk. Vi har jo fått selveste Nina Viddal som startet opp en vingård. Det finnes jo mange slags bønder, og hun er nå akkurat en vinbonde på Viddal. Så det gleder jeg meg til å vise dere. Ja, men da kjører vi til hun Nina. Ja. Hver gang det er sånn tunnel, og det ikke er biler, så har jeg alltid lyst til å synge. Nella fantasi, ja menna questa caro, ja donna nolla no, in pace mo.
Maria guider oss opp til vingården på Viddal, som Nina Viddal har. Så nå skal vi se litt på druene. Det var noe veldig kjekt, Nina, at du ville ta imot oss på vingården her. Dette er jo en gård som har vært i familiens eie i mange år. Ja, den har vært i familien min i over 400 år. Så her har jeg dype røtter og sekk tilhørighet. Det er utrolig spennende, for du har gjort noe som egentlig litt sånn en liten sånn sensasjon her. For du har nemlig lagt en vingård. Ja. Og det er verdens nordligste vingård. Hva druer er det du har her? Ja, det med verdens nordligste skal vi være litt forsiktige med. Men vi vet aldri hva som kan befinne seg lenger nord. Men ja, de druene som er her, den du ser her heter Rondo. Og så har jeg også en lenger borte her som heter Solaris. Ja. Og det er de typiske nordiske druene per i dag. Og hva type vin har du lyst til å lage av dette? Det er museerne, vet du. Det er det vi har så utrolig godt klima til. Og det er det som passer så godt å lage her oppe hos oss. Ja. De sier jo at klima i Norge er omtrent som det var i Champagne i 1850 eller noe sånt. Ja, det er veldig tydelig at det skjedde en stor endring. I 1960 så var 51. breddegrad i Geisenheim i Nord-Tyskland sett på som den ytre ekstreme grense for vindyrking. Og på 80-tallet så var det Oxford. Og per i dag så er jo det en helt annen plass. Ja. Nei, det er kjempespennende. Og hva tenker du, hvor tid tenker du at du er i gang med produksjonen her? Ja, håpet var jo at jeg skulle lage den første i år. Som dere ser så er ikke de helt modne enda. Jeg har begynt å skifte litt farge og sånn, men jeg tenker at vi må vente et år til. Plantene er fortsatt ganske unge. Ja. Hvor mange år er de? De var planta i mai 2016, ja. Så de trenger noen år på seg for å gi fylt ut. Ja. Nei, men det blir jo kjempespennende å følge av. Ja, men jeg forstår også at du har... At du har litt bier? Ja, jeg har et par kubber. Ja. Kanskje vi tar en tur og kikker litt på biene dine? Ja, det kan vi. Ja, så kjekk. Det går bra. Jeg hører mye lyd nede her, Nina. Ja. Hører du bizza? Ja, jeg gjør det. Ja. Du, nå er jo de fullt opptatt med å gjøre seg klart i vinteren. Ja. Har tatt av de kassene som sto på her, som var fylle med ramme og honning. Og nå har de da fått seg et kar med sukkerlake. Og det har de tømt noen ganger allerede. Så de fyller opp med drivstoff til vinteren. Så det er ingen honning nedi her nå? Nå er ikke her noe honning. Det vil si at det er noe i de rammene som står i den nede yngelkassa her. Men det er bare godsaker som de skal få nyte selv. Så da får vi røre litt i honning også etterpå da? Ja, den som vi har tatt ut. Den må røres i hver dag nå, så det må vi gå ned og gjøre. Ja. Men... La oss løfte lokket. Skal vi? Ja, altså jeg er litt nervøs da, bare for å si det til det. Ja, har du lyst til å... Det er ikke noe å se egentlig, de burde få litt fred nå. Så det er egentlig ikke noe å se. Det vi ser her, skal vi se. Det er rett og slett bare karet. Og hører bzzinga og biene der. Så de skal få fred og ro til å spise maten sin. Kan jeg forstå deg som var der borte? Løfte litt sånn, så får jeg. Åh, Gud. Ja. Nå er jeg rett på ville veier her. Ja, men nå kommer ikke inn igjen, skjønner du. Det går helt fint. Men du? Ja?
Jeg begynner å bli ganske sulten. Ja, jeg begynner å bli det selv også. Så kanskje vi skulle ha gått ned på kjøkkenet og sett hva Maria Torstein steller i stand til oss. Jeg tror det blir bra, altså. Ja. Nei! Hva tid du sprang så fort sist? Oi! Oi, oi, oi! Oi! Se her, ja. Jeg må nå få ta på de nedvendige greiene. Det blir nå i hvert fall hummer på oss i kvelden, Line. Amis! En liten dram om dagen, det mandelet fortærger. En liten dram om dagen, det skader ingen mann. Hei, sjung opp av deru, barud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 
dagen, det skader ingen mann, sant. Ja. Jeg må nå få takke for gjestfriheten, Nina. Vi har fått en fantastisk mottakelse her i Jørundfjorden. Også til Maria, Torstein. Det har vært en lang og fin dag, masse opplevelser. Så jeg tenker vi utbringer en skål. God natt, bussen. Mat med nesje presenteres av NB Boliger, hjem til dine drømmer, Eurospar Moa, butikken med lokale råvarer, Sagafjord Hotell, ditt natureventyr.